gamle Reginarko, som har levd her i Kautokeino siden 1957. Men egentlig så kommer jeg jo fra Tyskland. Og den gangen jeg kom til Kautokeino, så hadde jeg vært i Wien, hadde vært på teaterskolen der, hadde gått på teater og opera og konserthus og kunstutstillinger og snakket med interessante folk, og alt var helt nydelig, men jeg savnet naturen. Jeg tenkte, hvor er skogen? Jeg savnet den så inderlig, fordi jeg er oppvokst et meget ensomt sted, der man kunne gå ut i naturen, rett ut når man åpnet døren. Og slikt ville jeg egentlig ha det hele mitt liv. Så da jeg begynte med denne skuespillerskolen, så tenkte jeg, du verden, dette vil jo føre til at jeg må liksom leve i storbyen. Det er der teatrene finnes. Og der vil jeg jo ha det samme savnet som nå, at skulle kunne gå ut i skogen med en gang jeg åpnet ytterdøren. Så hva skal jeg gjøre? Jeg må finne ut av hva som er mest viktig for meg. Kultur eller natur? For å si det enkelt. Og av denne grunnen kom jeg helt til Kautokeino, for jeg tenkte, der er det mye virkelig uberørt natur. Det må være fantastisk. Og samtidig så vil naturen da også vise seg på sin harde måte, på sin vanskelige måte. Og dette må jeg finne ut hvordan jeg stiller meg til, når jeg nå er så begeistret for naturen. Det skal ikke være slik at det bare er romantikk i forbindelse med natur. Det skal være hard å komme igjennom. Og da er det best å dra til Finnmark når det er vinter der, når det er mørkt der, og når det er som det kaldeste. Og der vil jeg gjerne møte mennesker som alltid har levd der, og som har klart seg der, så som samene har, og har bygd opp sin egen kultur innenfor denne store, uendelige og barske naturen. Når jeg har opplevd å være hos samene en vinter, så vil jeg kunne svare på spørsmålet hva som er viktigere for meg. Så min mening var ikke å bli her. Det var bare et eksperiment med meg selv som jeg ville gjøre. Men så møtte jeg jo en mann her, ikke sant, som gjerne ville ha meg, og jeg torde ikke å si nei. Men altså først så var det om å finne en flyttsamme familie som ville ha meg som biger, og mens jeg letet etter en slik familie ved hjelp av Inger Seierstad, som jeg hadde møtt på snømobilen på veien hit, så lyktes det til sist at jeg fant en slik hyggelig familie. Men altså innen den tiden måtte jeg jo bo et eller annet sted, og så var det Inger Seierstad igjen som ordnet det slik at jeg kunne ligge og sove i et mørkt rom i skolen, som akkurat hadde fått tak på, men ellers så var det helt tomt ennå. Ikke sant? Men der var mange tomme rom uten lys, hvor jeg tross alt kunne være. Og jeg syntes det var utmerket, og jeg var veldig takknemlig for det. Inntil vi altså fant ut at Johanna Marte, gamle Johanna Marte, ikke sant, som holdt til i Rednjaci om vinteren, sammen med de andre Fauran-brødrene, at de faktisk behøvde en biger.
Og Johanna Marte og hans familie, de var akkurat kommet fra sommerplassen, og Reidien, den sto her på isen i Jardalsmarki, fordi at Sara, som var hans kone, hun var da søster til en som bodde her innenfor Jardalsmarki. Og det var naturlig for dem å besøke dem og proviantere før de skulle dra videre. Så på grunn av det måtte jeg hele tiden dra hit, i denne retningen, ikke sant? For å spørre når jeg skulle være parat, når vi skulle dra. Og hver eneste gang jeg prøvde å gå inn i Jardalsmarki, så var det en ung mann som sto utenfor sin hytte, nede ved elven, som var tiliset den gang. Jeg kom jo hit midt om vinteren. I vinterens begynnelse forresten. Jeg husker det var en 13. november at jeg kom. Han sto altså utenfor og lot som om han skulle sage ved, men egentlig var det bare for å holde øye med oss, med Inger Seierstad og meg, ikke sant, som gikk forbi. Og hver gang vi kom nært, så kom han meget høflig og forsiktig hen imot oss og spurte, kunne damene tenke seg en aldri så liten kopp kaffe i min hytte. Han var så høflig. Men Inger hadde ikke riktig lyst til det. Han hadde jo skjegg, og hva var det for en fyr? Nei, ærlig talt, nei, Regine, sa hun, det gjør vi ikke. Ikke sant? Men en vakker dag så hadde hun ikke tid til å være med. Og da tenkte jeg ved meg selv at hvis han står der og byr på kaffe, så skal jeg ikke være kjedelig og si nei. Ikke sant? Fordi dette er jo interessant. Hvorfor bor en danske her? Og hvorfor har han bygd seg en hytte? Så det ser jo ut som om han mener alvor med at ville være her. Ikke sant? Dette må jeg jo få rede på. Så på den måten ble jeg kjent med Frank. Ikke sant? Det var helt vidunderlig da jeg nemlig gikk alene, som sagt, fordi Inger sa at du kjenner jo denne familien som du skal være hos, så du kjenner veien, ikke sant? Jeg har mye annet å gjøre, så du kan bare gå uten meg. Så denne gangen var ikke Frank der og bød inn på kaffe, men en liten nabogutt, en hyggelig gutt på 12 år kanskje, Nilas hette han. Han satt på dørstokken og sa nei da, han er ikke her, men han blir kjempeglad når han får besøk. Han er hos mine foreldre, jeg skal springe dit og si at han har fått besøk, og du må gå inn så lenge. Og så sa jeg, gå inn? Nei, jeg kan jo ikke gå inn i et fremmed menneskets hus, ikke sant? Jo, det kan du vel, sa han, i stedet for å stå og fryse utenfor. Bare gå inn, så kommer han straks. Og dette var det beste jeg kunne ha gjort. Fordi at jeg hadde denne hytten for meg selv et øyeblikk, uten å behøve å snakke høflig med mennesket som jeg skulle besøke. Jeg kunne se meg litt omkring. Og alt det som var i denne hytten, var av utsøkt kvalitet. Frank var en meget fattig mann, men de få ting som han eide, om det var hans kaffekopper eller hans gardiner i vinduet, eller alt var handgjort. Og alt var ytterst kunstnerisk. Så jeg så på dette med forbauselse og med begeistring, for jeg hadde ikke forventet dette. Og på veggene hans så hang jo hans malerier. Mellom jaktutstyret, der var
selvfølgelig forskjellige kniver og fiskefangstredskaper og geværer, for han levde mer eller mindre som villjeger her oppe, ikke sant? Men innimellom hang det hans malerier. Det syntes jeg var interessant. Der tenkte jeg, har vi en kombinasjon av natur og kultur, ikke sant? Og derfor, da Frank kom inn i hytten, veldig glad som sagt for å få besøk, hadde vi masse å snakke om. Fra første dagen av. Så etter hvert ble det da Frank og meg, ikke sant? Men som sagt, hytten brente. Og jeg må ærlig si at egentlig hadde jeg tenkt å dra sørover og gå på en kunstskole. Jeg hadde gitt opp tanken på teatret. Jeg trodde ikke likevel at det var noe for meg, men jeg ville gjerne utdanne meg på en kunstskole, fordi at jeg holdt på å tegne og male hele mitt liv, når jeg da ikke leste, ikke sant? Og jeg har jo villet bli skuespiller fordi jeg ville spille de rollene i bøkene jeg hadde lest. Ikke sant? Shakespeare og Ibsen og slike ting. Ikke sant? Dette hadde jeg syntes var fantastisk. Men når jeg da ikke leste, så malte jeg og tegnet jeg. Så jeg tenkte nei, du må komme inn på en kunstskole og være fornuftig. Nå har du vært i Finnmark, og du har flyttet med Reidi, og du har opplevd alt, ikke sant? Så du må prøve å få denne Frank til å forstå at du er altfor ung til å binde deg, ikke sant? Du må sørover igjen og først gå på skole. Og så fikk vi se, ikke sant? Det var meningen. Men i denne høsten, og det var i mellomtiden blitt 58 da, jeg kom 57, så etter sommeren 58, da jeg hadde besøkt ham igjen, ikke sant, så ble det en høst som var vanskelig, fordi jeg visste ikke hvordan jeg skulle klare å fortelle Frank at jeg burde reise. Og det var som om han skjønte det uten at jeg sa noe, fordi han ble så syk. Han ble så syk at jeg ikke har ord for det. Han hadde, som man kaller det, ischias, men han hadde det slik at han til sist ikke kunne ikke bare røre seg dårlig, men han kunne overhodet ikke røre seg lenger. Han lå bare på gulvet og måtte fraktes bort. Vi hadde ikke lege den gangen, men av noen hjelpsomme folk som brakte ham til gammelhjemmet hvor man kom når man var dårlig i gamle dager, ikke sant? Og man var blitt syk av den ene eller annen grunn, eller skulle få barn, så var det bare dette lille stedet på gammelhjemmet. Der kom han til å ligge. Og da kunne jeg jo ikke reise. Jeg måtte jo passe på hans hund. Ikke sant? Og på hans hytte, og det hadde jo vært stygt å reise fra ham når han var syk. Det gjør man jo ikke, ikke sant? Men igjen, det ble vinter, og han ble ikke bedre. Og det ble veldig kaldt. Vi hadde flere ganger 45 grader, ned mot 50 i denne vinteren. Og da var det Inger Seierstad igjen, som jo var min gode venninne. Hun sa, nei Regine, nå må du ikke være i denne hytten når det er så iskaldt, for dere kan jo aldri få hytten varmt. Og det er riktig nok, vi hadde en elendig ovn som noen hadde kastet ut, og ikke ville ha den lenger, fordi den var full av sprekker, ikke sant? Så vi hadde faktisk aldri varmegrader inne i den hytten. Når det var skikkelig kaldt. Så Inger Seierstad, hun forlangte at jeg skulle komme hjem til henne og være der under den kaldeste tiden.
mens Frank likevel jo ikke var hjemme, men på sykehuset, ja, på gamlehjemmet, ikke sant. Så jeg var der en uke hos henne. Men så lakket det mot jul, akkurat som nå. Og det var bare en uke til jul, sant. Og jeg tenkte, nei, altså, nå må jeg jo prøve. Og Frank hadde det bedre og skulle komme hjem, ikke sant. Så tenkte jeg, ja, altså når han nå kommer hjem, da skal jeg stelle og stulle til jul så som man skal. Jeg skal pynte opp, og jeg skal bake kake, ikke sant. Og da gikk jeg over elven til familien Olsen, som den gangen hadde 2 kyr, og der kunne man kjøpe melk, ikke sant, på andre siden av elven. Og jeg kjøpte melken og skulle tilbake, og så ser jeg at det er noe rart i vinduene. Det var liksom noe flagrende bak vindusrutene som var uhyggelig og merkelig å se på. Og da jeg kom nærmere, skjønte jeg at det var flammer jeg hadde sett. Da hadde det altså åpenbart sprunget en gnist ut av denne umulige ovnen vår, og tatt fatt i renskinnene som vi hadde på gulvet, eller kanskje en liten papirbit, man vet ikke, mens jeg var borte og hentet melk. Og jeg sprang jo til vannhullet og skulle hente vann, ikke sant. Det var jo frosset til, selvfølgelig, for lenge siden. Og jeg sprang til naboen og ba dem hjelpe meg, ikke sant. Og tok ned noen kjeler og pumpet vann. Den gangen hadde man ikke flytende vann, man måtte pumpe det, ikke sant. Og så sprang jeg med en stor kjele over isen til Franks hytte, men da jeg kom, så slå flammene allerede ut av taket. Og før, da jeg hadde prøvd å komme inn for å redde noen ting, så slo det en sånn forferdelig tykk røk mot meg, så jeg hostet ennå 3 uker efter. Jeg kunne ikke redde en eneste ting. Sant? Så jeg så det bare brenne ned. Jeg hørte Franks patroner fra hans hvordan de knallet, ikke sant, i luften. Og jeg så at alt gikk opp. Jeg som hadde elsket alle de ting som han hadde, som jeg syntes var så vakre. Ikke sant? Så det var fryktelig å se det brenne ned. Og det var kanskje den verste dagen i mitt liv å skulle måtte dra til gammelhjemmet og fortelle Frank at han eide ingenting lenger, at alt var brent, ikke sant? Men det var den gangen også en slags brannselskap som kom med store beltebiler. Ellers var det jo ingen som hadde biler, man hadde jo ikke veier den gang. Men det fantes en sånn beltebil. De var kommet, men de kom for sent, ikke sant? De kunne intet gjøre. Så jeg satt opp på den beltebilen til gammelhjemmet for å da gå til Frank og fortelle ham den sørgelige nyheten. Sant? Men så viste det seg at Frank hadde visst alt. Han hadde ikke kunnet sove den dagen. Han hadde hele tiden måttet gå til vinduet. Han hadde sett et ildskjær i det fjerne. Han hadde vekket opp hele sykehuset. Ja, det var ikke noe sykehus, men alle som var der. Og sagt, det brenner, det brenner. Dere må få tak i brannselskapet for å redde det. Det er mitt hus som brenner. Og alle hadde sagt, Frank, du kan ikke vite at det er din hytte. Ikke sant? Du kan ikke se det herfra. Han sa, jeg vet. Ikke sant? Så han visste. Det var ikke noen nyhet jeg kunne fortelle ham. Og jeg torde nesten ikke komme nær gammelhjemmet, ikke sant. Han sto i inngangen faktisk og ventet på meg. Og jeg gråt, men han ropte mot meg, ikke gråt, mens jeg kom nærmere. Ikke sant? Så sa jeg, jo, det er noe fryktelig jeg må fortelle deg. Jeg vet, sa han, men ikke gråt. Vi skal bygge et nytt hus.
Og det skal være mye finere. Det syntes jeg var stort. Han bebreidet meg ingenting, sa ingenting. Sant? Bare dette, vi skal bygge et nytt hus. Sant? Fantastisk. Men selvfølgelig, jeg merket meg også at han sa vi skal bygge et nytt hus. Så da skjønte jeg at jeg måtte være her, jeg måtte ikke reise bort igjen. At det var meningen at jeg skulle være her, ikke sant? Så i og med det ble jeg boende. Ja, ikke sant? Nå sa jo alle folk i bygda at herregud, når hytta er brunnet ned, så vil dere vel dra herfra. Ikke sant? Og ærlig talt, vi er så lei av alle disse søringer som bare kommer for en kort tid, og så blir de lei av det hele, og så drar de. Men med dere er det noe annet, ikke sant? Vi skjønner. Det er synd i dere, så dere må dra med alle de beste ønsker, ikke sant, på veien. Og da folk var så vennlige, liksom, og hadde virkelig sånn en omsorg for oss, ikke sant, så tenkte vi nei. Det er nettopp nå at vi for alvor skal tenke over hva vi skulle kunne gjøre her oppe ved å bli, ikke sant? Hvorfor ikke gjøre det som Frank sa, vi skal bygge et nytt hus, og det skal bli mye finere. Men for å gjøre det, må vi jo finne på noe fornuftig arbeid, ikke sant? Og i mellomtiden hadde jo alle folk alltid kommet til oss og sagt at dere er så flinke med hendene, kan ikke dere reparere våre gamle smykker? Ikke sant? Nei, sa vi kan ikke. De kom med alt mulig, spesielt til Frank, ikke sant? Som han skulle se på, reparere og finne ut av. Ikke sant? Han var liksom en sånn altmulig mann i folks øyne, som kunne hva som helst. Men når folk kom med smykkene, så sa vi nei, dette er vanskelig. Det er et komplisert, edelt, gammelt håndverk. Her skal jeg ikke rote noe til, sa Frank, ikke sant? Det blir bare verre, ikke sant? Vi ødelegger det helt. Ta nå og fest denne riskoen på en eller annen måte. Sy den på, ikke la meg tulle med den. Å nei, sa de, Frank, du som kan, ikke sant? Liksom, vi hadde ikke lyst til å skuffe folk. Så satt vi sammen og sa, hva hvis vi gjør det som folk så gjerne vil at vi skal? Være gullsmeder, bli gullsmeder. Så folk endelig kan få reparert sine søyer. Det er jo synd at de fleste familier har massevis med søyer på kistebunnen, og kanskje de har ligget der i flere hundre år. Men det er ingen som reparerer dem. Det går jo ikke an, ikke sant? Så vi må dra til København og prøve på å lære dette håndverk så fort som mulig. Og det er selvfølgelig en lang historie hvordan vi da klarte det, ikke sant? Det er en lang historie. Og jeg, for min del, jeg tenkte egentlig ikke at jeg skulle bli gullsmed. Jeg ville modellere med leire og lage skulpturer og så videre. Jeg trodde ikke at dette var noe for meg. Jeg tenkte at nei da, jeg er ikke flink med verktøy og så videre. Så jeg ble i København en tid og lærte meg å modellere i leire, ikke sant? Mens Frank, han holdt på med dette. Men så begynte jeg å bli veldig fascinert av det, hva han holdt på med. Og så lærte jeg meg det også, ikke sant? Det er en lang historie igjen. Men jeg vil nå avslutte dette jeg holdt på med i København opprinnelig. Så da hytten skulle begynnes å bygges opp igjen, ikke sant?
Da var det Frank alene som den første som altså gikk tilbake til Kautokeino uten meg. Jeg skulle bare komme efter litt senere. Det var meningen, ikke sant. Så det var blitt vår og nydelig vær, og han kom seg helt til Enontekiö, ikke sant. Og tenkte ja, dette er ikke vanskelig å gå herfra til Kautokeino. Og i det fine været da, hvorfor ikke? Så han hadde ikke noe særlig med tøy på, ikke sant. Men så slo været om mens han var på veien. Ikke sant? Han gikk og han gikk og han gikk, og det ble kuldegrader, og det ble 10 grader, og det ble 20 grader, og det ble kanskje 30, og han gikk der i dårlig påkledning. Han holdt på å fryse i hjel da han kom omtrentlig til grensen fra Finland, mellom Finland og Norge. Han husker ikke nøyaktig hvor det var, om det var på den finske eller den norske siden av grensen, men det var i det strøket at kulden var krøpet opp i kroppen på ham til de grader, så han tenkte at nå er det alvor. Hvis jeg ikke finner et hus, det skulle ha vært en liten hytte et sted der på fjellet, hadde han hørt. Hvis jeg ikke finner den nå, da fryser jeg i hjel. Han fant ikke denne hytten. Har jeg misforstått, tenkte han. Finnes den ikke? Er jeg helt alene her i ødemarken og skal fryse i hjel? Og da det var på det aller verste, så ser han plutselig at der står en lavvo. Med røk ut av den, sant? Midt på veien. Det var jo ingen vei, det var en sti, og den var full av snø, så Gud vet hvor han egentlig var. Men det var en lavvo, og det var hyggelige mennesker som kom ut og bød ham inn, og ga ham en pesk å varme seg i, og ga ham lipma å drikke, og ga ham kjøtt å spise, og et skinn å ligge på, og sove og hvile seg. Og der sov han hele natten, og neste morgen var de like vennlige og hyggelige og bød ham farvel. Og han kom seg helskinnet til Kautokeino og spurte folk hvem det kunne ha vært som hadde lavvo midt i ingenting i det strøket. Og det var ingen som kunne skjønne hvem det skulle ha vært. Det var ingen som pleide å bygge lavvo der. Ikke sant? Så Frank forstod jo efterhånden at dette med at man kan være så heldig å møte underjordiske når det gjelder, det er ikke bare eventyr. Det kan ha vært at han virkelig har hatt et møte med det ubegripelige. Ikke sant? For det finnes mye mellom himmel og jord, som sagt, som vi ikke riktig kan forstå. Så det her betyr at historien om Jules kunne ha stoppet der? Den kunne ha stoppet der, akkurat. Men istedenfor så ble det starten på et 60 års langt eventyr? Ja, mer enn 60 år, ikke sant? Så han bygde opp et lite skue foreløpig, ikke sant? Og nede ved elven, som sagt, ikke her oppe ennå, nede ved elven. Og så var det nabokona som sa, ja Frank, nå når du har lært så mye rart i København, kan du da lage en sånn ring som jeg har? Så han på den, og det var en Laugastad surpmas, ikke sant?
med 3 eller 5 ringer på. Så sa han, ja, jeg vet ikke, men jeg kan jo prøve, ikke sant? Og vi var jo så veldig fattige, så vi hadde ikke råd egentlig å bestille sølv. Og den sølvfabrikken som leverer, det gjør den dag i dag. Vi har holdt oss til disse i alle disse år. Det er kanskje flere, men det er et stort firma i Sør-Norge som da valser ut sølvplater. Eller selger sølvstenger i forskjellige tykkelser. Og dit hadde han skrevet om de ville være så snill å sende ham et stykke sølv som var så liten som en fyrstikkeske. Sånn her, ikke sant? Ikke større enn en fyrstikkeske. Om de kunne sende ham det til Kautokeino. Og merkelig nok så gjorde de det. De spurte ikke hvem han var, om han var autorisert guldsmed eller noe som helst. De syntes bare det var alltid åpenbart at noen fra Kautokeino hadde bestilt et stykke sølv, så de sendte det. Ikke sant? De visste ikke riktig hvordan. Ja, og Frank han hadde spart penger til at han kunne betale det i posten. Så gikk han i gang og laget en sånn Laugastad-sultmas til nabokona. Og hun var jo begeistret og snakket om det i hele bygda. Og hele bygda kom til Frank, der han bodde i sitt lille skue som han hadde bygd opp ved elven, og sa, kan du også lage en sånn til meg, og til meg, og til meg. Så han måtte skrive igjen til Hamar, ikke sant, og be om et stykke sølv som var bare litt større enn en fyrstikkeske. Så laget han 3-4 nye slike Laugastad-sultmasser, og på den måten begynte det, ikke sant? Og så hadde jeg alltid sagt før i tiden, før hytta brente, så hadde jeg alltid sagt, du Frank, jeg synes jo det er en nydelig hytte som du har bygd, men hvorfor har du ikke bygd den opp på bakken? For tenk hvilken herlig utsikt du ville ha hatt. Ja, sa han, det er jo sant nok, men da må man jo bære opp materialene nedefra, tenk på det. Det fantes jo ikke vei til oss eller til Aksjomotki, ikke sant? Det fantes jo ikke. Tenk altså at slepe opp hele alt som man behøver, først kjøre det til stranden på andre siden av elven, og så ta det med båt over, og ikke har vi båt heller, sa han, så hvordan skal vi? Ja, sa jeg, kan vi ikke bygge en båt? Så bygget han en båt, ikke sant? En artig, merkelig pram, ikke sant? Og på den lastet vi de første materialer til dette hus, da jeg var kommet efter, ikke sant? Og bar opp alle materialer som vi trengte på den måten. Først over elven, og så nedenfra og hit opp. Og bar det på skuldrene, ikke sant. Så det var ikke spøk. Det tok lang tid. Det tok helt til 1965 at veien til oss ble bygd, eller veien til Aksjomotki, ikke sant. Så i begynnelsen så var det bare å gjøre det på den måten. Du har en fascinerende historie, Regine. Du må ha vært, eller er, en sterk kvinne. Ja da, man måtte jo være sterk for at kunne gjøre sånn, ikke sant? Men jeg er også interessert i å gjøre artige ting, ikke sant? Hvorfor skal man ha det så bekvemt, ikke sant? Folk for eksempel den gangen, de akket seg og øyet seg og sa, nei, men at dere strever sånn, først kjøre det over elven og så bære det dit opp. Hvorfor gjør dere sånn? Dere kunne jo bare bygge der på branntomta. Ja, sa vi kunne det, men tenk hvilken fin utsikt det er, kom og se. Og da det var ferdig, og vi bodde her, så kom jo alle folk og sa, ja, nei, det er klart, ikke sant? Ja, sa jeg, hvis man bare, ikke sant, jobber for en fin idé, så blir man jo belønnet. Så det er bare å gjøre.
Vi snart i jula, og har du noen spesielle, gjennom alle årene her oppe, noen spesielle juleminner som har festet seg hos deg? Ja da, den første julen som jeg opplevde i Kautokeino, det var altså julen 57 i Rietnjautsi, hvor jeg var biga hos faderen, hos gamle Johanna Marte, som var far til Junnan, ikke sant? Han var en meget hyggelig mann, et fint og godt menneske, husker jeg ham som, virkelig. Og jeg kan aldri glemme den julegaven jeg fikk i dette år. Det var den fineste julegaven jeg kanskje har fått i mitt liv. Hvem vet? Fordi den var så uventet. Altså, i gamle dager var det jo ikke sånn at man ga gaver til hverandre her. Og man hadde ikke noen spesiell julestemning eller juleforberedelser. Det gjaldt om, var å vaske. Å vaske og skure huset som bare det, ikke sant? Så jeg som var biga, jeg måtte jo da hente vann fra elven, ikke sant? Så jeg gikk der med min spann og med en øks, fordi det var så iskaldt i gamle dager, så utrolig kaldt. Så hver gang jeg hadde hugget hull i isen, ikke sant, og tatt en bøtte med vann og gått til hytten med den, ikke sant, og satt den opp til å koke så vi hadde varmt vann, ikke sant, og saget ved og hugget ved for å fyre opp under alle disse store vannkjeler, ikke sant. Ja, så var det frosset igjen. Så man måtte alltid ta øksen med når man gikk og hentet vann. Og disse ungdommene i hytten, de syntes jo det var litt artig å erte meg da, ikke sant. Så når jeg kom med vannet, ikke sant, sånn her helt ferdig, ikke sant, og skulle varme meg litt og sitte litt i hytten, ikke sant, så kunne du finne på å låse døren, så jeg ikke kom inn, bare for å erte, ikke sant. Så det var tungt. Jeg vet ikke hvor mange spanner jeg har hentet den dagen, og hvor mange kofter jeg har vasket, ikke sant, på vaskebrett, sånn her, ikke sant, og hvor mye ved jeg har saget og kløvd for å fyre opp under vannkjelen. Så om kvelden, så var jeg da ferdig med alt som skulle gjøres, og så tenkte jeg, ja, og nå er det jul. Så det blir jo interessant, på hvilken måte er det jul her i Kautokeino. Men det var ikke noe. Det var ikke. Det var det som var julen, at man skulle ha vasket alt, ikke sant? Ikke noe annet, bare det. Og tenkte jeg, jaha. Ikke sant? Jeg var jo vant til juletreer og masse gaver under treet, og ikke sant. Det er så mange tradisjoner man har på kontinentet, ikke sant. Så det var jo litt ja, litt rart, litt tomt, tenkte jeg. Men på den andre siden var jeg lykkelig, for nå var jeg ferdig med arbeidet, ikke sant. Men gamle Johanna Marte, han hadde skjønt, og han visste, og han hadde hørt, at andre steder i verden, da er det veldig viktig med disse gavene. Og jeg vet ikke hvordan han gjorde det, men han kunne plutselig trylle fram 3 grønne epler til meg. Og det var en fantastisk gave. Han hadde nok vært i bygda for å proviantere litt, ikke sant? Man måtte jo kjøpe mel og sukker og salt, og vikingmelk i en liten sånn boks, og litt vadmekum, og det var egentlig det. Men hvordan hadde han tenkt på grønne epler? Det var så lite. Grønnsaker fantes jo ennå ikke, kanskje gulrøtter.
Og appelsiner var kommet. Og altså disse eplene, det var så helt utrolig. For jeg var ikke vant til bare å spise brød og kjøtt. Jeg savnet noe saftig å bite i, husker jeg. Jeg lengtet lidenskapelig efter noe saftig. Frukt av en eller annen art. Ikke sant? Men jeg sa det ikke høyt, for det kunne man jo ikke. Ikke sant? Nå var jeg altså i Ridnjordsjø, og jeg skulle oppleve det akkurat som det var. Og jeg ville ikke ha det annerledes. Så det var en sånn hemmelig indre drøm. Noe saftig grønnsak, noe saftig frukt å bite i. Og så legger han 3 grønne epler fram for meg. Det var fantastisk. Så det var et juleminne som jeg aldri har glemt. Regine Juels, tusen takk for at du deler det her med oss. Og du kan også benytte anledningen til å ønske god jul til dine sambygdinger. Ja, god jul til alle sammen. Og spesielt god jul til alle de familier som nå har mistet noen i familien, og ikke er så glad denne gangen. Jeg håper at dere kommer inn i et godt nytt år.